Folkens, folkens, jeg må si en ting. Jeg satt hjemme og drakk som faen den kvelden Lemmy passed away. Jeg satt hjemme og drakk som faen den kvelden begravelsen gikk. Jeg har prøvd så godt jeg kan å lære meg de jævla tekstene her. Folkens, jeg vil ha litt hjelp på dere, ok? Kan dere hjelpe meg med det? Kom an! Folkens, kan dere hjelpe meg med det i kvelden? Nå kan dere starte bathroomet. We'll be right back.
Yeah.